Hei og velkommen til KK-valg her på Kverulantkatedralen. Kveldens sending går live, og vi skal ha det er mulig å stille spørsmål for dere som sitter og ser på. Da går dere bare inn på Facebook-siden til Kverulantkatedralen, og så sender dere en melding til oss der, så kan spørsmålet bli brakt videre til de som er i panelet. Den store snakkelsen denne våren, hvis vi ser vekk fra covid og det som går på pandemi, har vært rusreformen. Regjeringen har lagt frem et forslag til rusreform. Det har vært til dels harde diskusjoner og debatter om den i de fleste nyhetsflader, spesielt på sosiale medier. Det er altså sånn at Fremskrittspartiet og Senterpartiet har signalisert at de er imot rusreformen, og regjeringen er da avhengig av Arbeiderpartiet for å få flertall. Arbeiderpartiet skal ha landsmøte til helga, og har altså ikke avklart hva de kommer til å mene om den saken. Derfor er ikke de invitert i dag i panelet. Men det knytter stor spenning til hvor de lander. For noen år siden så var det sånn at dersom en tok til ordet for en mer liberal ruspolitikk, enten det var å avkriminalisere eller legalisere, så ble en uglesett. Det var nesten ikke mulig å ha det standpunktet i den offentlige debatten uten å bli kjeftet huden full. I dag så har det endret seg ganske kraftig. I dag så er det sånn at de som er mot rusreformen er de som får merke vreden i sosiale medier. Spørsmålet er jo hvordan har vi kommet der vi er i dag, der en regjering med Bent Høie som helseminister, som alltid har vært imot avkriminalisering og legalisering, er de som kjører på med en rusreform, og der debattklimaet har snudd seg sånn at det er nesten de som er imot som har bevisbyrden. Hva er det tilhengerne av rusreformen ikke har skjønt? Altså, hva er det de ikke har forstått? Hva er det de som mener at regjeringen ikke går langt nok? Hvor langt vil de gå? Hvor mye vil de liberalisere? I dag så har vi med oss et godt panel. Vi har med oss Arild Knudsen, som er av Bent Høie, døypt til en av rusreformens medfedre. Han gikk jo så langt at han sa at rusreformen burde hette Lex Knudsen. Vi har med oss forskere i filosofi, Aksel Braanen Sterri, som mener at regjeringen ikke går langt nok. Vi har med oss Iselin Nybø, som er næringsminister og som er førstekandidaten til Venstre her i Rogaland, som skal snakke om regjeringens synspunkt på dette. Og vi har med oss Pål Morten Borgli, som er fjerdekandidat for FrP til Stortinget, og vareordfører i Sandnes, som er vel den eneste i panelet som er helt imot rusreformen sånn som den ligger nå. Vi skal begynne med innledning fra de forskjellige. Vi gir litt ekstra tid til Arild Knudsen fra Foreningen for en human narkotikapolitikk, som skal redegjøre litt for bakgrunnen for rusreformen og hvordan han har jobbet for å komme der vi er i dag. Vær så god, Arild. Hei, hører du meg godt da? Ja. Ja, det er så veldig fint. Tusen takk for at jeg har fått komme hit, og det er jo veldig morsomt å være med og debattere dette her. Det går nesten ikke an å åpne opp en nettavis eller gå inn på en TV-kanal uten at det er et eller annet om rusreformen. Det er jo en sånn thriller nå frem mot helgen at det sitrer av spenning. Grunnen til at vi har kommet dit vi er nå er et mitt syn. Rusreformen 2004 og oppbyggingen av skadereduksjonsapparatet. Norge var veldig tidlig ute med å bygge opp et skadereduksjonsapparat, som var det eneste apparatet som kunne hjelpe uten å ha total rusfrihet som mål. Den tiden dette kom, altså, jeg har jo vært med på dette feltet ganske lenge da. Jeg har fulgt med veldig mye om hvordan uteseksjon, oppsøkende tjenester, hvordan de innledningsvis ble revet ut fra rusmiljøen og beskyldt av politiet for å legge til rette for narkotikakriminalitet. Jeg har jo vært der da sykepleier på hjul, Franciscushjelpen sykepleier på hjul, har blitt kjøpt i Aguta sentrum fordi de vil dele ut brukerutstyr og tilby sårpleie til tungt avhengige, og jeg selv blir tatt og filleristet og jagd vekk av politiet når jeg har gått rundt og delt ut brukerutstyr. Og da vi begynte vårt engasjement på begynnelsen av 2000-tallet, så
så kom brukerstemmen fram etter at vi hadde fått pasientrettigheter i 2004. Så løfta jo fram brukerstemmen med Nini Stoltenberg og den slags type historier. Og det var veldig populært. Og like etter at jeg kom i gang, så ble det et samarbeid som jeg var med i på Erlik Oslo. Og det ble også veldig, veldig populært og møtte lite motstand. Så fagfolkene i helseapparatet og skadereduksjonsapparatet, og vi brukerorganisasjonene og andre organisasjoner, dannet jo allianser og jobbet for inkludering og hjelpetiltak. Og samtidig da, så var det veldig mange som var veldig stille om det som skjedde utenfor disse tiltakene, hvor det fortsatt var alvorlige aksjoner mot rusmiljøene og veldig mye politiraid mot fester, skoler, gikk inn på skoler og reiv ungdom ut av klasserommene, krenka dem. Grov, forferdelig undertrykking har det vært i alle år. Og den gangen så var det ikke bare sånn at du ble stemplet, fikk karakteristikker og sånn, hvis du foreslo en endring av ruspolitikken. Det var nesten forbudt. Det er kampanjer mot sånne som oss. Blant annet så har jo en del organisasjoner gått rundt på puber og fått hengt opp sånne plakater, at hvis noen går med budskap om en annen narkotikapolitikk, så slipper de ikke inn på pubene. Så Thorvald Stoltenberg har betydd veldig mye, og det har også store deler av Arbeiderpartiet og mange egentlig i de fleste partier, ikke minst Venstre, som var veldig tidlig ute med å foreslå videreutvikling av hjelpeapparatet og se på avkriminalisering. Grunnen til at vi kjemper for en videreutvikling av hjelpeapparatet er jo at det er veldig irrasjonelt avgrensa hele hjelpeapparatet. Fordi man må ikke gå for langt til å hjelpe de som den overordnede politikken er å straffe. Og det ser vi jo i disse dager, nå som vi får en rusreform og ser på rusmiddelbrukere med andre briller, da ser vi også en utvikling av hjelpetiltakene, som at sprøyterom går fra man kun kan injisere heroin, til at man nå kan innta flere alvorlige stoffer på flere måter. Og i løpet av året så får vi også i Oslo og Bergen innført heroinklinikker med heroinassistert behandling, det man på folkemunne har kalt heroinutdeling. På den måten så omdanner vi heroin fra dødelig kriminalitetsbefengt narkotika til livreddende medisin. Og dette kunne vi ikke engang foreslå tidligere, og vi møtte veldig mye motstand, fordi det ble sett på som idiotliberalt og som å gi opp kampen. Men menneskerettighetene, det å sette mennesket i sentrum, og helsetilnærmingen har jo overstyrt og liksom blitt etablert i folks sinn, som mener jeg, som et rop fra folkedypet. Så i 2016 så skjedde det også en utvikling internasjonalt, da det gikk mot endringer av narkotikakonvensjonen, såkalt UNGAS 2016. Norges myndigheter begynte å engasjere seg mye mer, og da skrev vi et opprop mot kriminalisering for at vi skulle bli lyttet til som har skoene på, og at straff ikke skal erstattes med andre tvangsgrep. Da. Det var jo da helseminister Bent Høie snudde og i dette spørsmålet, og det har han gått veldig åpent ut om. Og siden det så har vi blitt tatt med i veldig mange fine prosesser. Vi har jo sett at siden 2017 så er det et flertall på Stortinget for å overføre ansvaret for narkotikaproblematikken fra justis og til helse. Så da regjeringen satt dette inn i sin erklæring, så ble det jo nedsatt et rusreformutvalg. Og det viser seg at det er jo ikke bare rusavhengige som ikke bør straffes. Når man går gjennom alt som er av dokumentasjon, så er det sånn at straff virker ikke. Straff er samfunnets hardeste verktøy for å behandle uønskede handlinger, og da må du jo forebygge de handlingene det dreier seg om. Når det kommer til rus, så virker det ikke straff. Derimot så det forebygger ikke rus, men det produserer stigma, marginalisering, utenforskap, og dette har jo gjort at en del av i vårt samfunn lever med helsetilstander som vi ikke hadde funnet oss i at noen andre
lever under. Så, og det er jo det som er til diskusjon nå, da, om vi skal avkriminalisere bruk og besittelse som sådan. Helt til slutt med å si i denne innledningen at dette er, jeg ser ikke på dette som rusliberalisme, men som en modell som stopper opp for liberalisering av ruspolitikken. Det er fordi det er en veldig streng, klok, humaniserende, men konservativ modell. Politiet skal stadig avdekke rusmiddelbruk. De skal anholde, de skal ta beslag, destruere stoffet, men så skal vi erstatte straffeforfølgingen med tilbud om hjelp, og det er å følge den kunnskapen vi i dag besitter. Tusen takk for det. Da tror jeg bare vi går rett videre til, til forsker i filosofi, Aksel Braanen Sterri, som altså mener at regjeringen ikke går langt nok i sin rusreform. Vær så god, Aksel. Tusen takk for det. Og det var egentlig en fin lobb fra Arild Knutsen her. Og jeg vil bare si først at jeg er en varm tilhenger av rusreformen slik den foreslås. Det er på en måte mye bedre enn status quo. Men det er altså ikke på ingen måte så går den langt nok. Og jeg må innrømme at jeg er overrasket over at en såpass liten endring, vi har på en måte nå fått hele historien av Arild Knutsen, han har fortalt hvordan dette utviklet seg over tid, og ser vi tilbake 10 år, så er det klart at dette her er en enorm framskritt. Men det er jo ikke slik at dette her på noen måte vil omkalfatre rusreformpolitikken i det hele tatt. Veldig mye vil være likt. Og det er derfor det som kanskje har overrasket meg mest i den debatten, er da hvordan noen har greid å si at dette her er en seier for rusliberalistene. Det er absolutt det reneste sludder. For bare for å gå gjennom hva denne rusreformen egentlig da innebærer, så vil det jo fortsatt være forbudt å ta ulovlige rusmidler. Så alle andre rusmidler enn alkohol, nikotin, altså snus og røyk, vil være forbudt. Så skal du ha tak i rusmidlene, så må du altså gå til en dealer, du må kjøpe av en kriminell, du kan bli stoppet av politiet, som konfiskerer rusmidlene dine hvis de ønsker det, og de kan pålegge deg møte for en sosionom, hvor du må forklare ditt eget rusbruk. Om du ikke møter, så må du betale gebyr. Og dette er altså slik voksne mennesker, så hvis jeg gjør det, så jeg blir stoppet av politiet og altså blir sendt til en sosionom. Det er på ingen måte liberalt. Så man kan jo både få, dette blir veldig tydelig, tror jeg, hvis man ser hvordan dette ville vært for alkohol. Så hvis man hadde valgt en lignende modell for alkohol, som er et rusmiddel, så måtte man stengt ned polet og ølsalg i butikkene selvfølgelig. Man ville gått etter Ringnes og alle andre som produserte øl, og det ville bare vært kriminelle som kunne produsert alkohol. Hvis du var interessert i å drikke litt vin etter jobb på fredag, så måtte du gå til din lokale dealer, kjøpt vin din i plastdunk i fare for at politiet skulle ta deg. Når du gikk hjem, så måtte du være redd for at politiet skulle stoppe deg, og at de kunne konfiskere vinen din. Og så, hvis de gjorde det, så kunne de sendt deg altså til et møte med en sosionom, hvor du måtte snakke om ditt alkoholproblem. Det er på ingen måte liberalt. Og jeg tror det er to ulike modeller du kunne sett for deg, som ville vært liberale. En liberalistisk rusreform, som man kunne forvente at det liberale partiet FRP stod for, ville gått opp at du kunne kjøpe hvilket rusmiddel du ønsket deg i dagligvarehandelen, uten skatter og avgifter selvfølgelig. Og dette er altså realiteten for cannabis i noen amerikanske delstater. Men det finnes et annet alternativ også, som vi kan kalle sosialliberalt. Og dette kunne du håpe at Venstre ville stå for. Og den ville altså regulert rusmidler på ulike måter, i tråd med de positive og negative virkningene til de ulike rusmidlene, slik vi til en viss grad gjør for alkohol. Ikke sant? Du kan kjøpe det ganske farlige rusmiddel alkohol på butikken, men det kommer med visse avgifter og visse begrensninger på hvor sterkt det rusmiddelet kan være. Det samme kunne vi altså gjort for de andre rusmidlene, som cannabis, kokain, MDMA og psykedeliske stoffer for eksempel. Fordelen med dette her selvfølgelig er jo at vi ville fått kontroll over det. Vi ville fått gode produsenter som kunne produsert det. Myndighetene kunne da inspisert de produsentene og sjekket at alt gikk riktig for seg. Vi som brukere, borgere, myndige borgere, ville fått informasjon om stoffene visst hva vi hadde kjøpt. Vi kunne dermed redusert overdosedødsfall og ikke minst alle de kriminelle delene av dagens ruspolitikk. Dette ville vært en
liberal, sosialliberal politikk. Jeg vil også mene at det en sosialdemokratisk politikk. Den har fungert for alkohol, og den ville fungert også for disse andre rusmidlene. Så igjen, jeg ønsker dagens rusreform velkommen, men vi må ikke forvirre debatten ytterligere og tenke at det den optimale formen for regulering, og heller ikke at den på noen måte liberal. Den alvorlig paternalistisk. Takk for det. Da går vi til varaordfører i Sandnes. Fjerde kandidaten til Stortinget for FrP Rogaland, Pål Morten Borgli. Vær så god. Tusen takk. Kjekt å høre på innlederne, og så synes jeg det er kjekt i et demokrati at man har ulike meninger å få fremme de, og det er veldig viktig, uansett om vi snakker om rus eller andre viktige tema. Rus er et veldig vanskelig område for oss politikere, kanskje det vanskeligste områdene vi kan ha noen meninger og gjøre tiltak på, for det er ulike mennesker det rammer i ulike faser. Jeg er for at vi gjerne har en reform som sier noe om å gjøre endringer på dette feltet, men deler av det som nå regjeringen har lagt opp til, tror jeg blir katastrofalt. Det er for meg, så synes jeg dette er et annet ord for legalisering, og jeg er fortsatt for en nulltoleranse for både salg, besittelse og bruk av narkotika. Og jeg vil bare si med en gang at når det er snakk om hjelp eller straff eller sånne ting, så er det et av de områdene vi faktisk bruker mye penger på og hjelper i dag. Vi bistår disse tunge rusmisbrukerne som har det veldig vanskelig og som har slitt med dette i mange, mange år. Kjenner dette på kroppen hver dag som lokalpolitiker. Og jeg har venner som har dødd av overdose, jeg har venner som jeg vet putler litt, og jeg har ingen erfaring selv, jeg har aldri holdt i en hasjrøyk en gang, så jeg har ikke noen erfaring med det selv, men det er veldig vanskelig. Det å ha store rusproblemer, det påvirker omgivelsene for ikke bare den enkelte bruker, men også de rundt. Det er krevende for familiene som er tett på, og det ødelegger ikke minst veldig mye for de som står en tung rusmisbruker nært. Så jeg har lyst til å hjelpe, men jeg har lyst faktisk å hjelpe folk ut av denne situasjonen, og ikke hjelpe nye til å rekruttere dem inn. For det er det denne reformen nå gjør. Den legger opp til å normalisere det, og ufarliggjør dette for unge mennesker. Og det er jeg veldig glad for at mine foreldre lærte meg det motsatte, nemlig at narkotika er veldig, veldig farlig. Og det lærte vi også på skolen. Så jeg synes også det er trist å lese i deler av denne reformen at det nå tar fra politiet mye av de viktige verktøyene de i dag har for nettopp å få ta de som driver med storstilt salg, men også de som selvfølgelig posisjonerer seg og selger på en litt smartere måte etter hvert som myndighetene og regelverket agerer. Så jeg er veldig for, og jeg håper også at Arbeiderpartiet ser at det å ha nulltoleranse og ikke slippe dette opp nå, er veien å gå. Så skal vi drive fortsatt hjelp. Vi skal prøve å tilrettelegge for å jobbe så folk kan komme seg ut av dette, få en god hverdag. Selvfølgelig må de selv legge opp til hva som er en verdig hverdag, men jeg tror det å være i et rushelvete er ikke det folk ønsker. Så vi må få jobbe, vi må få bolig, vi må få nettverk, og vi må alle jobbe for å få folk ut av dette. Og slettes ikke gjøre det lettere for de unge som skal inn. Og jeg ser med skrekk og gru når antall sommerjobber for yngre folk bare blir mindre og mindre og mindre, og så skal han legge opp til lettkjente småpenger og store penger, og for så vidt hvis de bare springer fort nå, for dagens ungdommer. Det er veldig skremmende det jeg har lest, og jeg håper for all del at APs landsmøte tar til vett, og så skal vi i Fremskrittspartiet prøve å finne et flertall på Stortinget som sikrer verktøy til politiet, og at vi fortsatt kjemper den skikkelig gode kampen mot narkotika og det som tilhører denne forferdelige delen av Rus-Norge. Så det er vårt ståsted. Jeg tror ikke jeg er den som kommer til å snu uansett.
Så jeg skuffer litt at justisministeren er veldig liten på banen her, og at dette kun handler om helse. Men jeg håper at vi fortsatt vil få en strenge narkotikalovgivning i Norge. Takk. Tusen takk for det. Da er neste på lista Iselin Nybø, som er næringsminister og står bak denne reformen fra regjeringens side, og i tillegg er førstekandidat for Venstre her i Rogaland. Iselin Nybø, vær så god. Takk for det. Jeg vet ikke hvor mye jeg har å legge til sånn innledningsvis, for jeg synes at Arild Knudsen drog oss gjennom historien og veien til denne rusreformen på en veldig god måte. Venstre har i mange år kjempet for en mer verdig ruspolitikk og rusomsorg. Og som det ble sagt, så har vi hele veien bevegt oss i rett retning. Men den reformen som vi nå har lagt frem, er den største og viktigste sosialpolitiske reformen i nyere tid. Og det er nå eller aldri vi kan få til et avgjørende skifte på dette området. Og jeg for min del sender mange gode tanker til Arbeiderpartiet og håper virkelig at de lander ned på rett side av historien når det kommer til denne unike muligheten til å få gjort noen helt avgjørende grep på dette området. Selv om Venstre har vært pådriver for en mer human narkotikapolitikk i mange år, så var det mange i Venstre som var stolte den dagen vi kunne legge frem en regjeringsplattform som sa at dette skulle vi få til. Og det var mange som var stolte den dagen når partilederen vår og Bent Høie sto på podiet på pressekonferansen og la frem det som ble regjeringen sin rusreform. Og det har vært en modningsprosess for mange, for dette er ikke lenger en Venstre-reform. Det er ikke lenger bare Venstre som kjemper for dette. Og folk langt inn i Høyre har gått mange runder med seg selv og sett nettopp det som Knudsen på en så fin måte beskrev. At det er jo egentlig den politikken vi har drevet frem til nå som ikke funker. Det er jo egentlig det å fortsette med det som ikke virker som er det katastrofale her. Den rusreformen vi nå legger frem, den er jo i tråd med det som er anbefalinger fra for eksempel FN. Det er den rusreformen som mange andre land rundt om i verden nå vurderer også å gå i den retningen. For meg og for Venstre så handler dette om det viktige prinsippet om at rus, altså at det skal følges opp i helsesporet og ikke i kriminalsporet. Med denne reformen så går vi fra straff til hjelp. Vi går fra ydmykelse til respekt. Vi går fra frykt til håp. Altså rusproblemer er i hovedsak et helseproblem og ikke en kriminell handling. Det har også noen andre sider som jeg synes er viktig å ta inn, og som jeg regner med vi skal diskutere mer i debatten nå. Men vi har de som har brukt rus og har hatt problemer med rusbruken sin i mange år, og som strever med å komme ut av det. Men så har vi også de unge som i dag blir møtt av politiet og ikke av helsevesenet. Vi har også de unge, og vi ser hvor skjevt dagens narkotikapolitikk rammer, så synes jeg det er et tankekors. Når vi vet at det brukes mer cannabis på vestkanten i Oslo, men det straffes i mye større grad på østkanten i Oslo, når det kommer til ungdommer. Når vi vet at de med foreldre med høy utdannelse versus de med foreldre med låg utdannelse møtes på helt ulike måter i det som er dagens ruspolitikk, så synes jeg at dette her må møtes på en bred måte. Vi kan ikke bare se på de med liksom tyngste utfordringer. Dette er et sosialt problem, det er en sosial utfordring. Og det der prinsippet om å avkriminalisere brukerdoser, det er helt avgjørende for at vi skal lykkes i å møte folk på en annen måte i dag, og møte folk med hjelp og tilbud om helsehjelp
og ikke gjennom straff, med de konsekvensene det har for verdigheten til de enkelte, og for mulighetene den enkelte har i fremtiden. Takk for det. Da har Aksel tegnet seg. Vær så god. Og så Pål Morten. Vær så god, Aksel. Ja, altså, først til Pål Morten sine, noen av hans sine poenger. Altså, det er jo slik at jeg skjønner veldig godt, altså jeg er helt enig med han, at vi må tenke på unge. Vi må tenke på de som potensielt er sårbare, og som kan få en alvorlig rusavhengighet. Ikke sant? Ingen ønsker at noen som er sårbare i utgangspunktet skal havne i et liv som får dem til å være et helvete. Men det som vi har forsket i 50 år på dette med akriminalisering, og prøvd å se, er det slik at hvis du akriminaliserer, går fra en modell hvor det er altså mulig for politiet å kriminalisere og løpe etter brukere og misbrukere, til en modell som regjeringen foreslår, hvor det fortsatt er forbudt, og for alle praktiske formål så vil det være likt for unge i dag. De vil se at det er forbudt, de vil vite at politiet kan gå etter dem. Men å gå fra da akriminaliseringsmodellen til det vi kan kalle en sånn for helsemodell, paternalistisk helsemodell, det er altså ingen forskning som tyder på at det øker bruken. Og det er ingen forskning som tyder på at det øker bruken blant de sårbare. Og det er det som kanskje er det mest vesentlige her. Fordi forskningen viser at 80-90% av de som bruker ulovlige rusmidler, de har et helt normalt forhold til det, akkurat som de fleste av oss har et helt normalt forhold til alkohol. Så man kan bruke disse rusmidlene uten at det går gærent. Men for noen, akkurat som alkohol, noen blir alkoholikere, og det er et stort problem, og det må gjøre noe med. Og det samme gjelder de ulovlige rusmidlene, at det er noen som lider av problemer. Men det vi også ser, er at når vi har den kriminaliseringen vi har, så står det i veien for å hjelpe. Det blir vanskeligere å nå de som har store problemer, eller de som står i fare med, fare for å få problemer. Så det vi trenger er jo en ny politikk som gjør det lettere for sosionomer og helsepersonell å kunne på det gripe inn og si, hei, det ser ut som du har et begynnende problem. Jeg tror du trenger å på en måte få litt mer støtte. Det du ikke trenger er at politiet går etter deg og tror deg om at du skal puttes i fengsel, eller at du må på en ruskontrakt, og du må gå gjennom nedverdigende prosedyrer som du må dra deg i buksa og tisse foran politiet. Ikke sant? Dette er ting som skaper utenforskap, og som igjen skaper store problemer med rus. Så dette her er argumenter som egentlig taler for rusreformen, ikke mot rusreformen. Borgerlig kommentar til det, ja. Spesielt dette med liksom, ja. Du sier at du vil kjøpe folk. Altså, ja. Vær så god. Jeg møter folk hver dag. Altså, jeg har venner, som jeg sa, som har faktisk tatt overdose og dødd, og det har ikke manglet på hjelp og muligheter. Og vi bruker enorme ressurser på hjelp i dag. Det er veldig mye belastning på helsevesenet, dette som går på narkotika, misbruk, og disse tunge, stakkars rusmisbrukene som har vært oppe i dette i mange år, som er slitne. Jeg kjenner ikke en politi som springer etter de og jager de. Det er ikke det som er problemet. Faren nå er at vi nå sier til ungdom at dette er ikke så veldig, veldig ulovlig. Det er egentlig helt greit. Det er innenfor. Og det er jo rart at vi i Norge så tillater vi faktisk ikke å spille 100 kroner på et utenlands bettingselskap på en fotballkamp, men jeg skal nå begynne å tillate å gå med noen gram med narkotika i lommen for en ungdom. Jeg synes det er helt skremmende at dette blir bare nevnt som at dette stakker nå skal vi hjelpe alle. Dette her er alvorlige greier. Dette er ganske skremmende. Og salgsapparatet må jo juble hvis at regjeringen får det så en vil med dette. Så hjelp, ja, jeg er for hjelp, men det har faktisk noen konsekvenser når du driver med noe som er ulovlig og veldig samfunnsskadelig. Og det med at det er reaksjoner, det er jo det som skal nettopp virke preventivt. Og da kan man jo ikke bare si at dette er helt greit. Så jeg skjønner Aksel godt, for dette diskusjonen er nemlig det, skal vi ha dette ulovlig fortsatt? Og da må det være reaksjoner, for du, er det ulovlig, så må det være reaksjonsmønster og strafferamme for det.
Eller skal vi faktisk bare åpne opp og si at dette er greit, og så ha noen lovlige produsenter, distribusjon og butikker og sånne ting? Det er en diskusjon som er interessant. Men vi klarer faktisk ikke bare å gå litt. Altså, vi kan ikke si at det er litt greit likevel, som vi nå faktisk legger opp til med dette. Så er det sikkert mye bra også i reformen, men dette her med å tillade å ha dette i lommene nå, nei, vet du hva, det er fullstendig på feil spor, tror jeg. Takk for det. Da har jeg på talerlisten, så har jeg Nybø og Knudsen. Nybø først, vær så god. Vi har ikke lyd, Iselin. Har jeg lyd nå? Nå har du lyd. Ja, det har gått et år inn i pandemien. Vi fortsatt strever litt med å få på lyden hver gang. Det som jeg savner litt fra de som er mot rusreformen, og denne gangen representert ved deg, Pål Morten, det er hva som er alternativet. For enten så synes man at dagens ruspolitikk fungerer helt fint. I så fall så er jeg rivruskende uenige i det. Eller så må man peke på noe som skal gjøre livet bedre og gjøre politikken bedre. Og det, jeg savner liksom hva som skal være alternativet. Og så hører jeg at dette med ungdommer blir brakt fram. Men det er ikke belegg for å si at rusreformen vil medføre høyere narkotikabruk blant ungdommer. Det er ingenting som, vi har ingen kunnskap som viser at det er sammenheng mellom straffenivået i et land og bruken av narkotika hos ungdom. Og det er noe med å ta de faktaene vi har. Og vi vet jo at vi har store utfordringer i dag, og det er ikke riktig, som du sier, Pål Morten, at det ikke blir møtt med reaksjoner i dag. For det første så er det avkriminalisering og ikke legalisering. Det betyr at politiet vil ta fra folk stoff som de eventuelt finner. Det betyr at du møter en reaksjon som kan pålegges av politiet, men i stedet for at det er en reaksjon som følges i justisesporet, så er det en reaksjon som følges i helsesporet. Jeg mener dette, den prinsipielle endringen der er helt avgjørende for at vi skal komme et skritt videre i måten vi behandler både folk som har hatt rusproblemer i mange år, men også ungdommer som prøver dette for første gang eller for tredje gang. For det er en helseutfordring og ikke en kriminell handling som sådan. Og så selvfølgelig må vi også styrke det tilbudet vi gir. Og det handler om alt fra helsesykepleiere på skolen, psykologtjenestene i kommunene, det at man faktisk kan stille opp med den hjelpen som det er behov for i helsesporet. Men den prinsipielle forskjellen, å gå fra straff til et helsespor, det er det som er nøkkelen i denne rusreformen, og som de som er motstandere av ikke kan vise til et alternativ til. Takk, da har jeg Knudsen. Takk for det. Jeg synes det er veldig fint at vi har forskjellige meninger og kan diskutere dette her. Og egentlig så synes jeg denne diskusjonen beveger seg litt ut på viddene, utifra at de aller fleste er jo egentlig enige. De færreste ønsker at ungdom skal straffes, eller at voksne med begynnende kanskje rusutfordringer, eller som bare bruker litt annet enn alkohol, skal straffes. Og det er bred enighet om at rusavhengige ikke skal straffes. Når vi da kommer en sånn modell som dette her, så er det veldig viktig at vi ikke sender et signal om noe helt annet enn det det egentlig er snakk om. Det er veldig viktig å huske på det at legalisering, det dreier seg om å opprette lovlige utsalgssteder for helt legale midler, der du absolutt vet hva det inneholder, akkurat som du hadde gått på et apotek. Selv om alkohol er lovlig, så er det ikke greit at folk går rundt på gata og selger hjemmebrent eller sprit produsert av et kriminelt nettverk eller noe sånt. Sånt mener hele vårt samfunn at skal slås ned på. Og derfor er det veldig uheldig når aktører i rusreformdebatten fremstiller rusreformen som at det skal bli greit å gå rundt med
også alvorlige narkotiske stoffer som er kjøpt på gata, i hvert fall fra et ulovlig marked, at det blir en slags legalisering. Det er fortsatt forbudt. Politiet har fortsatt i oppdrag å slå ned på det, anholde, ta beslag, destruere, og så forplikte til et hjelpetiltak. Det er egentlig en politikk som alle bør være enig i. Og når vi forlater straffesporet, som vi vet at virker mot sin hensikt, så kan vi innføre gode pedagogiske virkemidler. Og når du er jo på Morten ordfører i en kommune, kommunene de blir belastet med enhver som arresteres av politi av unge. De tvinges inn i det som kalles ruskontrakt, og blir satt på urinprøver, der de må levere urinprøver under oppsyn fra fremmede voksne, opp til 3 ganger i uka, halvt eller helt år. Også en samtale der du ikke må avsløre hvordan det egentlig går med deg. Jeg kjenner kommunearbeidere som har oppnådd kontakt med unge rusmiddelbrukere. Og så får de en samtale, de bruker pedagogiske verktøy. Hvordan har du det i dag? Hva er det som er viktig for deg? Og så kanskje bruker de den motiverende intervju. Hva er positivt med den rusmiddelbruken? Og hva er det du synes er uheldig med den? Og så finner man fram til deres indre motivasjon til å gjøre noe med situasjonen sin. Og så blir de, er de uheldige å bli tatt av politiet. Og da kommer de inn på sånn tvang. Da skal de ta kroppsvæskeprøver av. Og da møter du ungdom på en helt annen måte. Og de kommunearbeiderne, de opplever at de lukker seg. Så det virker ikke heldig, men det virker svært uheldig for de som faktisk har rusutfordringer. Kommunen vil jo spare utrolig mye penger når de ikke skal følge opp i et halvt og et helt år enhver uheldig som er tatt av politiet. Men at man kommer til kommunen, og så får man luke at de som faktisk har rusutfordringer, med gjensidighet og god dialog, og så får man hjulpet dem, for det er de som har rusutfordringer, okay, som er storforbrukeren av markedet. Dermed vil dette være veldig effektiviserende for kommunen. Jeg tror vi må ha en sånn generell regel om at vi kanskje har sånne hovedinnledninger hver gang folk får ordet, for da kommer vi ikke videre. Så litt kortere anmodningen herfra. Vi har fått, nå er det Pål Morten Borgli som står som neste på talerlista, har fått noen utfordringer fra både Iselin og fra Arild. Og så har vi fått et spørsmål fra en av de som sitter og ser på. Og det er fra Pål Holden til Pål Morten Borgli. Og spørsmålet er, hvilke verktøy er det han er redd politiet mister? Riksadvokaten har nettopp avdekket at verktøyene politiet selv er redd for å miste, faktisk har blitt brukt ulovlig. Så det var et konkret spørsmål fra en seer. Pål Morten Borgli, vær så god. Takk. Til Holden første, så vet jeg at Riksadvokaten har påstått det. Jeg mener det er helt annerledes. Ut fra de politiene jeg snakker med, så har de den muligheten i dag til å gjøre ransakelse. Et godt eksempel på det er faktisk et av mine forbilder, Petter Northug, en toppidrettsutøver. Og veldig mange kjendiser dessverre lefler med denne narkotikaen. Politiet hadde ikke avslørt hans besittelse om ikke han hadde vært påvirket når han ble tatt. Vi må få disse vekk fra veiene. Vi må få tatt de som driver med dette og forbilden. Det var det. Så det verktøyet med å gå på ransaking og lete etter de store partiene, de mister med å normalisere det, så jeg sier. Jeg mener det er både en legalisering, det er en liberalisering, og det er en normalisering, det som det går til. Riksadvokaten er den som bestemmer over politiet. Altså når han har sagt at sånn er det, så er det han som er over sin sans. Det, jeg vet at Riksadvokaten har sagt det. Statsadvokater så sier annerledes, og det er politiet som mener at de har den muligheten i dag. Så det har jeg har god kontakt med mange politifolk. Også litt til Iselin Nybø. Vi skal gjøre livet bedre, vi skal ta vare på alle og alt det. Det skal vi. Det skal vi. Vi må få tilrettelagt for jobb. Vi må få tilrettelagt bolig. I dag bruker vi jo en sånn 4-5 millioner kroner for en liten bolig som vi bruker til rusmisbrukere i dag. Det er verre for en enslig med bare en inntekt å få seg bolig i denne regionen. Vi skal selvfølgelig gjøre det. Men jeg kjenner veldig mange som har vært dypt inne i både alkoholisme, spilleproblemet og ikke minst narkotikaproblemet. Det er et helvete. Men vet du hva? De må faktisk ut av det.
Og det er ganske tøft. Men de må det. Vi kan ikke bare si at dette er litt sånn greit, vi skal hjelpe og sånn. Hvor er grenser? Hvor skal vi stoppe? Jeg har venner som har fått 11 ganger avrusningstilbud for sin narkotikaavhengighet. Hvor mye skal vi holde på med det? Jeg tror vi skal faktisk dra på litt mer og bruke enda mer harde virkemidler. Vi må gå enda mer på tidlig innsats på de unge, hvor farlig dette er, og ikke gå den veien som vi nå legger opp til, og si at det er egentlig ikke bra. Jeg vet jo at disse rådgiverne kommer aldri ungdommen til bry seg så mye om, hvis de ser at det her er der mulighet til å tjene seg noen raske kroner og sånne ting. Og det var det sporet jeg var litt inne på i forhold til de unge. Dette blir en veldig, veldig enkel rekruttering til å tjene noen lommepenger. Jeg er bekymret for dette. Jeg pleier aldri å bekymre meg så mye, men akkurat her nå så er jeg bekymret for hva vei dette kommer til å ta. Takk skal du ha. Da er det Sterri som er neste. Altså, jeg har et konkret spørsmål til Pål Morten her. Så hvis du er så bekymret for nettopp at unge skal rekrutteres inn i dette her, og du mener at det er helt forferdelig å bli rusavhengig, og det er alvorlig rusavhengig, og det er vi enige i. Og så sier du at du også kjenner folk som er alkoholikere, og det er også helt forferdelig, ikke sant? Så da er jo spørsmålet, hvis du mener at straff fungerer så godt som det gjør på narkotikafeltet, eller på de ulovlige rusmidlene, hvorfor mener du ikke da også at vi bør ta de samme virkemidlene i bruk når det kommer til alkohol? Og en ting er selvfølgelig at du kanskje synes det er vanskelig og uhensiktsmessig å ta fra 40-50-åringer vinen og ølen sin, og det forstår jeg godt. Men da burde det være konsistent å si det samme om andre rusmidler. Men ta for eksempel unge. Kan det ikke være slik at vi mener vel kanskje at 18-åringer også er unge? Burde politiet gått etter dem på samme måte som de går etter ungdom som eksperimenterer med ulovlige rusmidler? Burde gjøre de samme tingene overfor de som eksperimenterer med alkohol? Ville det vært ønskelig, og hvorfor ikke? Konkret spørsmål til deg, Kåre. Nå synes jeg, jeg skal ta den. Nå er det sånn at alkohol er en lovlig vare i Norge. Og da får vi ta den debatten det nå handler om. Og det er nemlig dette med, som jeg kaller, en avkriminalisering eller legalisering av narkotika. Så sa jeg jo at det er jo en diskusjon vi må da ta, men jeg synes at alkohol, sånn som alkoholgivningen er i Norge i dag, den er strenge og kontrollerte. Mange har problemer med det også. Selvfølgelig har de det, akkurat de har med spilling, som Norsk Tipping pusher på norske brukere. Men det handler litt om å ta konsekvenser av det du gjør i livet også, faktisk. Og det er tøft dette her, og jeg kommer aldri til å gi opp den kampen med å prøve å faktisk få folk ut av dette, og vekk fra narkotikaen. Det er en hånd som er veldig vond å ha over seg, og for de det gjelder, og de rundt de, er dette forferdelige dager. Så, men det, jeg er stolt av å mene det, og jeg kommer ikke til å skifte av mening, det kan jeg bare si. Takk for det. Da er det Nybø, og så er det Sterri. Altså, jeg forstår jo, Pål Morten, at du er bekymret, for når du snakker så høres det ut som om du tror at denne rusreformen er en legalisering av bruk av narkotika, men ikke bare det, men at vi nå åpner opp for fritt kjøp og salg og organisert kriminalitet. Og det er jo overhovedet ikke tilfelle. Dette er stor forskjell på en legalisering og en avkriminalisering. Og det er det siste vi snakker om i dette tilfellet. Det er brukerdoser, helt små mengder med narkotika som politiet ikke lenger skal bruke ressurser på å straffeforfølge folk for, men heller henvise de inn i et helsespor. Altså store mengder narkotika, salg, organisert kriminalitet, vil vi jo tvert imot frigjøre mer tid for politiet å bruke ressursene sine på. Men på spørsmålet til deg, Nybø, for det at mange av de problemene som ikke ble adressert med denne rusreformen, er jo blant annet dette med bakmennene. Altså, Sterri var litt innom det i sin innledning. En liberalisering, en legalisering, ville sørge for at det var et regulert marked, hvor du tar fra levebrød til de organiserte kriminelle. Hvorfor mener du at det er bra å stoppe der dere stopper, og ikke gå videre?
Ja, det er helt riktig. Dette er en rusreform som er for de som enten har vært rusavhengige over lengre tid, eller for så vidt ungdommer som ikke har hatt de rusutfordringene så lenge. Og det er jo nettopp det som er poenget vårt, at dette er en sosialpolitisk reform. Dette handler om å gå fra straff til hjelp, fra justissporet til helsesporet. Den debatten som du skisserer her, programleder, er en helt annen. Og det kan sikkert i og for seg være en interessant debatt, det, og særlig hvis du sitter på et universitet og har en akademisk tilnærming, eller er med i Unge Venstre eller andre politiske partier som en debatt. Men jeg er redd for at den debatten kan også forstyrre det bildet av den reformen vi nå snakker om. Nettopp fordi det er ikke en legalisering vi legger opp til. Det er en avkriminalisering for å hjelpe folk i stedet for å straffe folk. Så det du tar opp her, det er en helt annen skål enn det vi snakker om i rusreformen. Takk for det. Du har jeg Sterri på lista, og så Borgli. Jeg bare kort følge opp det programleder spør om her. Altså, du kan godt kalle det en annen skål, men altså, vi diskuterer altså en endring i ruspolitikken. Det er det rusreformen handler om. Det handler om å bedre ruspolitikken, slik at man skal ta vare på de som er sårbare, men også man skal få en mer rasjonell og fornuftig ruspolitikk. Da kan man godt måtte være flåsete og si at dette er noe man kan diskutere hvis man er i Unge Venstre eller sitter på universitetet. Men jeg mener man bør kunne svare på hvorfor man fortsatt vil holde på tvangsmidler, fortsatt vil nekte folk å kunne kjøpe rusmidler under kontrollerte omstendigheter, under trygge omstendigheter. Vi vet jo at, ikke sant, det er omtrent 250 personer som dør hvert år av narkotikarelaterte dødsfall. Det skyldes blant annet at man ikke helt vet hva man driver med, og ikke vet helt hva man får i seg, fordi det er et svart marked, ikke sant? Man må kjøpe av kriminelle som har alle andre insentiver enn å sørge for at de stoffene er trygge for de som bruker dem. Det vil til enhver tid være, og det ser vi, ikke sant, at uansett hvor hardt du slår ned på det, og jeg synes det er en bra ting at du ønsker å slå mindre hardt ned på det enn det Paul Morten ønsker å gjøre, men likevel, uansett hvor hardt du slår ned på det, så blir man ikke kvitt folks behov for eller lyst til å ta ulovlige rusmidler. Det er noen rusmidler som folk ønsker å ta i bruk. De aller fleste av dem er mindre skadelige enn alkohol. Kunne man ikke fått dem inn i en mer fornuftig ramme, regulert dem på en måte som man gjør allerede med alkohol i dag, som fungerer så godt, og Paul Morten innrømmer at er restriktiv og fungerer bra på alkoholens område. Jeg synes man burde kunne gi et godt svar på hvorfor man ikke ønsker å gå i den retning, også for de andre ulovlige rusmidlene. Men Sterri, før vi slipper til Borgli her. I innledningen din så snakket du om de to liberale variantene av dette. Den ene er at du kan gå i butikken, kjøpe deg pølse fra Gilde, du kan kjøpe lumpe fra, altså Hodne sine lumper, du kan kjøpe kokain da, Coca-Cola som kokain. Når den delen av debatten, altså som Iselin Nybø var inne på, når den delen av debatten bringes til torgs her, er du ikke redd for at det skremmer vekk de som står på vippen og vurderer om de kanskje skulle være for denne avkriminaliseringen, når sånne stemmer som deg kom inn og skisserer det som for de er et sånn marerittscenario? Det er et godt spørsmål, det avhenger litt om de lytter eller ikke. Problemet her er jo at Paul Morten, han på en måte skiller jo ikke mellom legalisering og avkriminalisering. Arild Knutsen har vært nøye på det, påpekt at ok, det som er, og for så vidt Iselin Nybø også, ikke sant? Dette som vi nå diskuterer i rusreformen slik den foreligger, er en avkriminaliseringsreform. Jeg prøver for så vidt på å vise at det finnes veldig gode argumenter for å gå enda videre til legalisering. Legalisering er ikke så farlig som det folk tror. Tvert imot er det den beste og kanskje eneste måten å få kontroll på de ulovlige rusmidlene og de alvorlige skadevirkningene ved dem. Og jeg tenker faktisk motsatt. Ikke sant? Folk bør her nå forstå at ok, det jeg argumenterer for her, regulering, regulert omsetning, er nettopp et videre steg. Men det er en helt annen ting enn det som er på bordet akkurat nå, og det kritiserer jeg nettopp rusreformen for å være. Så jeg markerer en distanse her.
Så det er en ting. Men en annen ting er jo at jeg tror, og det er på en måte kanskje det største problemet med rusreformen som den er, jeg har ikke veldig store problemer med at dette her er et steg i riktig retning, som sagt. Men jeg er litt bekymret for at vi nå på en måte svekker saken, jeg tror den nåværende rusreformen, muligens svekker noen av på en måte grunnene for å gå enda lenger til en regulert modell. Fordi vi får gjort situasjonen bedre for de alvorlige rusavhengige, vi får brukt mindre alvorlig inngripende tvangsmidler mot unge, mot barn og ungdom og unge voksne. Det er en bra ting, men da mister også vi som mener at dagens, det også, hvis regjeringen får gjennomslag for den politikken, at vi tenker at det ikke er langt nok på noe som helst vis. Det er masse problemer med det, så vi kan snakke mer om hvis man ønsker det. Men, så det er på en måte det jeg er bekymret for. Da. Men, så jeg tror nettopp det å på en måte snakke om hva vi ellers kunne fått er en fin ting. Takk for det. Det neste man på lista er borgerlig, men vi har også fått inn nok et spørsmål fra de der hjemme, og det går til borgerlig det også. Et nytt spørsmål det er fra Olav Gismervik Øverland, og det er til borgerlig. Hvordan kan du som politiker tillate deg å kun ta utgangspunkt i anekdoter, mens resten av dagens panel faktisk forholder seg til forskningen? Han legger også til at det er synd for borgerlig, at han er den eneste som representerer den restriktive konservative linjen. Og som jeg kjenner borgerlig, så tror jeg ikke han er veldig ukomfortabel med det. Borgerlig, vær så god. Nei, jeg hadde så mye annet nå, men jeg skal svare sånn sett kort på spørsmålet. Jeg har mye erfaring rundt dette å møte mye folk. Jeg er politiker, jeg er ikke helsefaglig, jeg er ikke politi, men jeg lytter mye til fagfolk. Og det var akkurat det jeg ville begynne på nå. Vi må skille litt grann. Alle er enige om at det er disse som har havnet i dette over lang tid, og som er veldig tunge rusmisbrukere, som ikke hverken eier noe eller har så mye annet i livet, og som bare jager rusen hver dag, skal hjelpe dem. Jeg sa jeg vil prøve å hjelpe dem ut av det, ikke hjelpe dem til å gjøre det enklere å ha det livet de har. Det må jeg være ærlig på. Og så har vi det som jeg mener er viktig, det er å jage med både restriksjoner, konsekvenser og straff, når vi ser unge blir tilbudt og blir pushet på og oppfordret til salg og selge selv. Det må vi ta tak i. Og så er det en diskusjon, for eksempel hvis jeg hadde gått med et smertehelvet i mange år, om gjerne en lege må se på om det er cannabis eller hva det er. Jeg hører bare noen sier det hjelper så godt for mye smerte. Så gjerne vi må se litt på det. Jeg er ikke der, men jeg sier vi må gjerne se litt på det. Men det er en annen ting som ikke snakker om med narkotikaen. Hva er det med disse her som holder på med denne kokain? De skal være våre forbilder. Ikke sant? Jeg går og legger meg når jeg er trøtte. Jeg har venner som drar en stripe, jeg. Og så kjører bil etterpå. Og som fester nokt og lang. Det er et stort problem. Jeg har barnebarn som går til skolen hver dag. Jeg vil ikke ha disse her som skal få lov å gå med hverken 1 gram, eller 2 gram, eller 10 gram i lommen med kokain, eller amfetamin, det, hva det er. Det er noen konsekvenser. Det er faktisk ikke greit å holde på med dette. Og det mener heldigvis mange politifolk. Så det å bare skyve dette over på at det er helse nå, et helseproblem, det har det vært lenge. Og helsemyndigheten skal ta tak i dette. Men det å slippe den kriminelle delen av dette, tror jeg er katastrofalt. Og de som har streng narkotikalovgivning på dette, de har jammen gode resultater å vise til de. Og det er mange land som har det. Nå er det ikke alle de landene som har så mye demokrati, men at det hjelper med en streng narkotikalovgivning, det er jeg helt sikker på. Takk for det, Nybø. Da har du tenkt deg til å svare på det som Borgli snakket om. Ja, bare for å liksom komme litt med det som er fakta her, for det nevnes liksom ganske mye større doser enn det vi snakker om. For akkurat når det gjelder kokain, da, så er det altså 2 gram som er den strafffrie terskelverdien. Og så er det 5 gram som er terskelverdien for påtaleunnlatelse. Det er brukerdoser vi snakker om, og det er ikke en legalisering, men en avkriminalisering. Og hvis programlederen tillater det, så trekker jeg en liten sånn parallell til det som Sterri snakket om i slutten av sitt innlegg. Og jeg anerkjenner at det går an å være for rusreformen, men skulle ønske at man gikk lenger. Og jeg har forståelse for at noen ønsker å fremme det argumentet, men Venstre
Og jeg er opptatt av at det er en stor forskjell mellom det å avkriminalisere og det å legalisere. Og det er avkriminaliseringen vi har vært opptatt av ut fra det hensynet at vi ikke ønsker å straffe forfølge av folk som har brukerdoser, men heller få de inn i et helsespor. Borgli, kommentar til det, og så dere til Knudsen. Ja, nei, altså, for det første så er det ulike grader av hvordan disse narkotiske stoffene er. 2 gram av en type heroin kan være utrolig mye. Og hvis det er så naive og tror at salgsapparatet ikke tilpasser seg dette, så er det rimelig, ja, jeg synes det er veldig naivt. Her kommer de til å tilpasse seg med en gang, og politiet advarer mot dette, og det er ingen forskning som kan vise til at avkriminalisering fører til mindre problem, eller mindre bruk, eller mindre omsetning. Det er det ikke. Jeg har lest mye rapporter på dette. Før vi går videre, så må vi bare gjøre oppmerksom på en ting som vi burde ha sagt innledningsvis. Og det er at det er viktig at folk vet det når debatten går videre. Næringsministeren Iselin Nybø og meg, vi er private omgangsvenner. Jeg håper ikke noen har merket noen ting til det i løpet av debatten, men jeg skulle ha sagt det fra om det innledningsvis, men nå er det i hvert fall sagt. Knudsen, vær så god. Takk for at vi får være så hyggelig venneforhold. Ja. Jeg synes at denne diskusjonen fortjener litt større respekt. På den ene siden så diskuteres det som at straff er forebyggende. Og nå har vi omfattende dokumentasjon på at straff ikke forebygger eller påvirker bruksmønstre i det hele tatt. Det er ikke slik at de land som straffer mest har minst bruk, og at de land som straffer minst har mest bruk. Dette har vi veldig grundig dokumentasjon. På den andre siden så er det hvorfor går vi ikke lenger. Og det er jo veldig viktig å ta i betraktning at for det første så er vi underlagt FNs narkotikakonvensjoner, og så har vi et storting med et flertall mot legalisering. De er svært opptatt av å opprettholde forbudet. Så hva gjør man da? Jo, da går man inn og ser hva kan vi gjøre innenfor de rammene, og det er å erstatte trussel om straff med tilbud om hjelp, og det vil vi gjerne påpeke dette. Rusreformutvalgets leder Runar Torgersen og helseminister Bent Høie var i mars 2020 hos FNs narkotikakommisjon og la frem modellen til rusreformutvalget, som er litt mindre streng enn regjeringens modell. Og da ble det tatt veldig varmt og godt imot av Verdens helseorganisasjon, kontoret til Høykommissæren for menneskerettigheter og FNs narkotikakontrollbyrå. De kaller dette best practice innenfor narkotikakonvensjonene og ropte look to Norway. Fordi dette er en måte innenfor det politiske handlingsrommet vi har å innføre en faktisk human narkotikapolitikk. Så må man jo se i ettertid hva man kan gjøre videre, men dette er en veldig smart modell. Og det er derfor ikke bare Venstres leder, SVs leder, den ene stortingsrepresentanten etter andre, men også i går statsminister Erna Solberg går så hardt ut for denne reformen. Den er veldig klok, og den har hensyntatt alle sider i politikken, og derfor bør den tas godt imot. Takk for det. Altså, Borgli har tatt opp flere ganger dette med rekruttering. Liksom avkriminalisering vil føre til at det er lettere å rekruttere ungdom og sånt. Og da er mitt spørsmål til Nybø. I dag så er det noen som sier at det er lettere for ungdom å si nei når de blir spurt om de vil prøve hasj eller noe sånt, fordi at de kan si at det er straffbart. De vil ikke havne med politiet, de vil ikke ha noe på rulleblad eller noe sånt. Er du bekymret for hvordan folk som ellers gjerne i et gruppepress ville kunne ha gitt dette og prøvd, når ikke de har det å liksom slå i bordet med etter denne rusreformen som blir vedtatt? For det første så legger jo denne rusreformen fortsatt opp til at det er ulovligt, altså i den forstand at det er ikke en legalisering, det er en avkriminalisering. Sånn at det...
Altså straffbart eller ulovligt, altså hva har det å si for ungdommer som blir introdusert til dette, synes jeg jo er vanskelig å mene noe bestemt om uten at de har noe sånn forskningsmessig belegg for at den lille justeringen der gjør stor forskjell. Men jeg synes jo vi må erkjenne at det er sånn i dag at ungdom bruker narkotika, selv om det er ulovligt. Og selv om også brukerdoser følger et straffespor, så bruker fortsatt ungdom narkotika. Og jeg synes det er et tankekors at vi vet at cannabisbruken på vestkanten i Oslo er høyere enn på østkanten. Allikevel så straffes ungdom på østkanten betydelig mer enn ungdommen på vestkanten. Det synes jeg er tankekors, både fordi det viser noe om det som programlederen tar opp her. Altså, det er tydelig at disse ungdommene på vestkanten lar seg jo ikke påvirke av en sånn argumentasjon. Nå blir jo de straffet i mindre grad enn de på østkanten som bruker mindre narkotika. Så det blir litt mer sånn anekdoter, mer enn forskningsmessig belegg på mena, det ene eller det andre. Det som jeg er opptatt av, det er at det er ingen som kan si at denne rusreformen her kommer til å gjøre at flere ungdommer bruker narkotika. Det er det ikke belegg for seg. Borgli, vær så god. Ja, nei, det her med veldig uenig i, og jeg mener det at det, altså, du kan ikke si at det er greit å stjela litt, eller bare ta et lite ran, eller tukle litt, hvis du, i stedet for å ta et fullt overgrep. Vet du hva? Det er jo det nettopp som er problemet. Jeg vet ikke hva disse tingene koster, men jeg husker for mange år siden, jeg tror det var et, kan det være, stemmer med et gram hash, koster en 50-100 kroner, jeg vet ikke. Men bare ta et tal da, 100 kroner. Og så kan du ha, altså 10 gram i lommen er helt greit. Da sier de bare, ha en god dag. Det er jo egentlig det en legger opp til. Eller du må ned på kommunen og så må du snakke med en greie. Men det tar en kjapp, tar noen minutter. Og det er jo klart, hvis ungdom blir presentert for et nytt distribusjonsapparat, måten å distribuere på, så er jo inngangen til å begynne med disse stoffene og lettere. Og så er det jo så det blir sagt her for noen at det er gjerne helt greit det, at det er ikke så farlig, og de må gjerne gjøre det. Og den diskusjonen skal jeg også være med å ta. Jeg er nok ikke der jeg. Men det å tro, og det å sende dette signalet til ungdom nå, at dette er normalisering, for det er et greit ord vi kan bruke. For det er i hvert fall ikke, altså det er, jeg mener det er legalisering, men det er i hvert fall ikke en håndsretning til de som vil ha mindre ungdom inn i disse miljøene, tvert imot. Nybø, vær så god. Ja, altså, Paul Morten, du kan mene så mye du vil at dette er legalisering, men det gjør det, altså, det blir fortsatt ikke legalisering, selv om du mener det, for det er en avkriminalisering, og det er stor forskjell på legalisering og avkriminalisering. Og mitt poeng er jo nettopp det at vi ikke har kunnskap som tilsier at det er en sammenheng mellom straffenivået og bruken av narkotika hos ungdom. Du kan tro det, du kan mene det, du kan ha hørt den plass, men vi har ikke noe forskningsmessig belegg for å si at det er sånn. Borgli? Bare kort, ungdom må vite at begynner du å tenke tanken, eller lefler du med dette, har du en fot inn i dette miljøet, og noen ønsker at du skal være med enten å distribuere eller prøve ut, det er jo klart at når den terskelen senkes så til de grader, med retorikken og det som ligger i rusreformen, du må jo lese selv hva din egen regjering har lagt frem. Jeg håper det, og det er jo klart at dette er en enkel, det er jo å rulle ut løperen for de som eventuelt har lurt på om de skal teste dette ut eller ikke, for nå er det i hvert fall ikke kriminelt lenger. Det er jo det som er forskjellen, og her, det er jo her vi er uenige. Jeg tror vi er enige veldig mye om dette med hjelp og få folk ut av dette og sånne ting. Men det er en tøff jobb som den enkelte må faktisk stå i, og det tror jeg veldig mange heldigvis ser at de må ut av det. Nybø? Ja, men retorikken, Paul Morten, det er du som får det til å høres ut som om dette er en sommerjobbkarriere for ungdom å drive og selge narkotika.
det er det ikke jeg som sier. Jeg sier tvert imot deg at besittelse av brukerdoser vil fortsatt møte en reaksjon hos politiet. De vil bli fratatt stoffet de har på seg, men de vil også få en reaksjon, men da i helsesporet, i stedet for i justissporet. Det er fortsatt, det er ikke en legalisering, det er en avkriminalisering. Ja, da er det Sterri som har bedt om ordet. Altså, jeg vil bare legge til at det avhenger litt om hvordan vi tenker om våre barn og unge voksne. Hvordan er det vi møter dem? Og det er helt åpenbart at det er dumt om unge folk bruker rusmidler. Det er dumt om de drikker alkohol. Det er dumt om de røyker. Så jeg bare tenker at hvordan er det vi egentlig tenker i et sivilisert samfunn som vårt eget? Hvordan er det vi skal møte dem? Hvordan skal vi på en måte prøve å overtale dem om å ikke gjøre de dumme tingene? Det er slik at ungdom tar risiko. De gjør ting de angrer på senere. Og det virker som Paul Morten og en del andre folk mener at den eneste måten å snakke til disse ungdommene er ved å true dem med straff. De må vite at hvis de så godt så mye som tenker på å røre disse ulovlige rusmidlene, så skal vi på en måte gripe inn om det er sette dem i fengsel, gi dem bøter eller hva det skal være. Er det ikke andre måter å møte dem på? Og jeg tenker at her er egentlig modellen som vi har for alkohol er ganske grei. Jeg ville i hvert fall tenkt, hvis jeg var forelder, og så hadde jeg en ungdom på 16 år som eksperimenterte litt med alkohol, så ville jeg ikke ønske at politiet skulle gripe inn, sette min sønn eller datter på glattcella, true med bøter, true med at hvis de fortsatt på dette her, så blir det snart fengsel. Det vil jeg ikke ønske å oppleve med mitt barn. Jeg vil derimot ønske at politiet gjør det de vel i stor grad gjør i dag. At de kjører den 16-åringen hjem til foreldrene og sier at nå har vi tatt ungen din i å drive med alkohol. Det bør de ikke gjøre. Og så ser man da selvfølgelig om det er store er det omsorgssvikt hjemme hos foreldrene. Så må man jo koble inn barnevern og sånne type ting. Men de trenger ikke ha de ekstremt inngripende virkemidlene som man driver med i dag. Er ikke det en bedre måte å håndtere rusproblemer eller rusbruk hos ungdom? At man møter dem med respekt og behandler, og på en måte heller snakker med foreldrene, framfor enn å på en måte gjøre det man driver med i dag? Borgli, vil du kommentere det kort? Det er til Knudsen. Veldig kort. Jeg synes det er interessant det vi hører nå. Men jeg og mitt parti, vi ønsker enklere, åpnere alkohollovgivning, og så ønsker vi en strengere narkotikalovgivning. For vi tror det kan være et virkemiddel, faktisk. Så er det jo klart at alkohol er jo skadelig, det også. Misbruket, et hvert form for misbruk er vel farlig, både mat og alkohol og hva det måtte være. Så jeg er veldig stolt av at jeg representerer et parti som vil ha en streng narkotikalovgivning. Takk for det. Vi har fått et til spørsmål fra seerne, så jeg bare tar det med det samme. Det er også til Borgli, en populær mann på nettet, ser jeg. Gisle Monsen Vonen har et spørsmål. Hvis rusreformen går igjennom, vil du, altså Paul Morten, da begynne med det som i dag er illegale rusmidler? Og hvis svaret ditt på det er nei, hvorfor tror du ikke at andre kan avstå av samme grunn? Nei, det var litt vanskelig spørsmål egentlig, for at jeg har aldri, jeg ble skremt av dette på skolen, der vi så filmer om hvor forferdelig dette var. Vi hørte på tomme rusmisbrukere hvor jævlig livet var, og da satt vi jo ikke og så på NRK-serier hvor rike du kunne bli hvis du dro deg i stripa i nasen. Så det er litt sånn komplisert, det er litt, et spørsmål som er vanskelig å svare på. Men jeg skal jo aldri bruke narkotika, og ikke planer om å prøve det. Det som er mitt anliggende, det er at jeg tror at unge, som i dag er det jo ikke ufaglerte arbeidsplasser omtrent til noen, for alle skal jo gå på universitetet for å lykkes. Vi må skape jobber, det må være enklere å få tak i bolig, og så må vi holde ungdom inn på det sporet med gode verdier fremfor narkotikamisbruk. Og jeg tror det gjør det enklere, og det står jeg på, at dersom dette går nå gjennom med å akseptere så store mengder narkotika i lommen på en ungdom, det er bedre feil vei.
Så det de unge er bekymret for, trenger ikke bekymre seg for Paul Morten. Han skal ikke inn i noen narkotika-greier. Jeg tar meg en øl på puben av og til, det gjør jeg. Takk for det, da var det Knudsen. Takk. Bekymret for ungdommen, det er vi alle. Ingen ønsker at noen skal komme ut og leve i forferdelige helsetilstander. Det som er intensjonen med rusreformen, og som dokumentasjonen har vist, er at straff står i veien for at folk tar imot hjelp. Det har man særlig fra avkriminaliseringsreformen i Portugal, som viser at avstigmatiseringen gjør at man lettere kommer i posisjon til å ta imot hjelp. Ungdom i dag, de har ingen steder å gå for å få hjelp hvis de begynner å få problemer, fordi de frykter skuffelse, fordømmelse, sanksjoner og straff. Og de ser ikke at et moralistisk helsevesen er noe for dem som møter de som selvforskyldte, uforsvarlige, kriminelle narkomane som må ta på seg skylda for andres narkotikaproblemer. Så det er det som er det viktige med reformen, og dette er å gå i den retningen. Vi kan se filmer om folk som driver med selvskading, som har prøvd å ta selvmord, som driver med som har spiseforstyrrelser. Før i tiden så straffet vi folk som hadde prøvd å ta livet av seg, og det ble til og med, hvis de klarte det, så ble det gravlagt utenfor kirkegården. Vi hjalp ikke folk med spiseforstyrrelser, ble indignert og lurer på hva verden er det hun driver med. Og det samme med selvskading. I dag så inkluderer vi og hjelper disse med pedagogiske verktøy, fordi samfunnet har beveget seg i en human retning. Det finnes ingen grunn til at de som velger alternativ til alkohol skal møtes på en annen måte enn med helse- og sosialfaglig hjelp, i stedet for å hindre den å komme i posisjon til å hjelpe dem på grunn av at de frykter straff. Takk for det. Jeg tror vi skal videre i debatten, og da skal vi snakke litt om tonen i debatten. Spesielt nå når vi ser at det nærmer seg Arbeiderpartiet sitt landsmøte, så ser vi i sosiale medier, det kan være Twitter, det kan være Facebook, kommentarfelt og sånt, at tonen mot de som er skeptiske eller imot rusreformen, den er ganske skarpe. De blir idiotforklart, og de blir brukt ganske sterke uttrykk mot de. Litt sånn som Knudsen beskrev at han ble utsatt for når han i sin tid tok til ordet for en rusreform. Hva tenker du at det gjør? Vi ser jo at det er AP-politikere som for eksempel jobber internt i eget parti for å få partiet sitt med på å være for rusreformen, som klager at jobben blir vanvittig mye vanskeligere fordi at det blir så steile fronter. Noen tanker om det i panelet? Steri? Ja, altså, jeg tror dette her delvis er et produkt av Twitter, et sosialt medium, hvor det går veldig kjapt, hvor folk skriver kjappe ting. Men jeg tror det også er preget av at veldig mange er frustrerte. Ikke sant? De er frustrerte over andres toner i den debatten, og jeg tror mange som er tilhenger av en rusreform, som har engasjert seg lenge, og på en måte dette er kanskje den første saken de er engasjert i, kanskje fordi de selv er brukere, fordi de selv har opplevd problemer med politi og et omsorgsapparat som ikke har vist dem omsorg, at de er nå på en måte nettopp blitt politisert, og så ser de, eller det de opplever i hvert fall, fra de som måtte, da, ønsker å opprettholde dette kriminaliseringsregimet, opprettholde det regimet som har plaget dem, når de på en måte da ikke viser til fakta. Vi har en NOU, et rusreformutvalg, som har kommet med en forskningsbasert dokumentasjon som viser nettopp disse tingene vi har snakket om i dag, at straff ikke virker, at det derimot står i veien for hjelp, at det ikke er slik at akkriminalisering fører til at flere ungdom kommer til å prøve narkotika. Men dette her blir altså nevnt på gjentatte og gjentatte ganger. Det kommer anekdoter fra de som ønsker å opprettholde dagens regime. Og det tror jeg mange finner utrolig frustrerende. Og så svarer de med å bli litt aggressiv i tonen, og når det blir mange av dem, og det skal ikke så mange til på Twitter, jeg har selv opplevd og blitt gjenstand for mye kritikk på Twitter ved enkelte sammenhenger, og det skal ikke mer til enn 5-6 stykker som går litt aggressivt på det, og da oppleves det som man blir hunset.
Så jeg tror det det som både forklarer at det en blanding av at det er sosiale medier hvor folk kan skrive fritt og det alle kan bidra, samtidig som det da er noen som ganske frustrerte over en manglende saklighet i debatten fra de som ønsker å opprettholde kriminaliseringsregimet. Det tror jeg på en måte forklarer veldig mye av problemet i hvert fall. Takk for det. Nybø, der til Knudsen. Det er mulig at du har rett i det at det har vært et stemningsskifte, og jeg som tilhører et parti som har jobbet for dette i mange år, har også på en måte vært helt alene om å mene det som nå har blitt mer sånn allment akseptabelt å mene. Men i, altså der jeg står, altså i regjeringen, og ser på Stortinget der vi skal ha gjennom denne reformen, så er dette ganske 50-50 altså. For Senterpartiet og FRP har jo vært helt tydelige på at dette er uaktuelt. Og så står det og faller på Arbeiderpartiet. Så selv om noen stemmer kanskje er veldig tydelige i sosiale medier, så er det nok allikevel sånn at Stortinget er ganske delt på midten her. Men at det har vært en modningsprosess, både hos altså enkeltpersoner, men også partier. Det er jo en kjensgjerning når vi ser hvor langt vi har kommet i forhold til bare for noen få år siden. Takk for det. Knudsen, der til Borgli. Ja, det vil jeg gjerne kommentere. Det har jo ikke blitt så ille for ruset for motstanderne som det har vært for oss før i tiden, men jeg har sett litt tegn til og blitt fått en del henvendelser angående diskusjonen. Og jeg synes at å sette merkelapper på meningsmotstandere og drive sånn gruppepress og teppebombing på Twitter og hashtag hjerteløs og sånne ting, er utrolig dårlig strategi nå som det står på vippen til å få innført en reform. Da er det utrolig viktig at vi åpner hjertedører og ikke lukker dem. Og uansett hvilken side det er i debatten, så er det veldig viktig å huske å ikke generalisere. De aller fleste deltakerne holder seg for gode på sånt og er saklige. Takk for det, Borgli. Ja, nei, vi hører jo at det er klart det er steile fronter til tider, og det er jo sosiale medier som for så vidt forenkler det. Men samtidig så synes jeg at i et demokrati så skal vi egentlig få lov å ha tydelige meninger, og vi skal heie litt på det. For det er jo klart at som politiker, jeg kunne sikkert vært en helt annen plass hadde jeg valgt et annet parti, og hele veien snakket om at vi må ha en bærekraftig utvikling og ha forskningsbaserte fakta på bordet og ikke meint noen ting, enten det ene eller andre. Så det er jo litt kjedelig det, og jeg tror folk har lyst til at vi har litt meninger også. Og i denne debatten så banker mitt hjerte for å holde ungdom vekke fra narkotika, så jeg kommer ikke til å spare på kryttet i det hele tatt. Jeg skal forsøke å ikke være skremmet og sånne ting, men jeg skal være veldig, veldig tydelig. Takk for det. Da tenker jeg at når vi nærmer oss avslutningen nå, så er det jo sånn at det er Arbeiderpartiet sitt landsmøte til helga som avgjør rusreformens skjebne i denne omgang. Det kan være at Arbeiderpartiet lander på at de vil utsette saken, men det kan også være at de tar stilling til den ene eller andre siden. Da er min utfordring til panelet på slutten her. Hvis en får 2 minutter å komme med en appell til Arbeiderpartiets landsmøte, kanskje det er delegater der nå som ser på, eller som Grønne ser på senere, hva er det du vil si til en sosialdemokrat som skal på landsmøte helga for å få dem til å lande på ditt syn? Da tror jeg vi begynner med Iselin Nybø, der tar vi Arild Knudsen, så tar vi Pål Morten Borgli, og så tar vi Aksel Brons deri til slutt. Vær så god, Iselin. Da vil jeg sagt til de Arbeiderpartifolkene som jeg kjenner og som skal være med og avgjøre dette, at Arbeiderpartiet har på mange måter spilt en viktig rolle i den ruspolitikken som vi har i dag, og den utviklingen som har sett fram til nå. De har Ninni Stoltenberg, de har Thorvald Stoltenberg, som var modige, og som sto fram og som sto opp for et annet syn på både de som hadde brukt rusmidler lenge, men som ga oss et ansikt
for noen som stod for noe annet enn det som kanskje var den allmenne oppfatningen. Og nå står Arbeiderpartiet foran et valg der de kan velge hva siden av historien de skal dette ned på. Om de skal gå inn for en rusreform som er anbefalt av FN, som andre land ser på. Om de skal være med i førersetet for en mer human ruspolitikk. Om vi nå endelig skal ta det skrittet som det er å gå fra en oppfølging på justis og straff til en oppfølging på helsesporet. Nå er det opp til Arbeiderpartiet, og jeg håper inderligt at de velger fremtiden, og at de velger den humane ruspolitikken. Knudsen, du kjenner også noen AP-folk. Hva er ditt budskap til Arbeiderpartiet sitt landsmøte? Arbeiderpartiet har lang tradisjon med å kjempe fram den ruspolitikken vi er på vei inn i. De har stått i bresjen for å gå fra sprøyterom til brukerom. De har vært med på å kjempe for heroinassistert behandling og utgjør flertallet på Stortinget som ønsker å overføre ansvaret fra straff til hjelp. Arbeiderpartiet er opptatt av menneskerettigheter og solidaritet og et velferdssamfunn. Nå ønsker vi at de som har hittil har sittet nederst ved bordet skal få lov til å ta del av de samme velferdstjenestene som alle andre. Som helseminister Bent Høie, det er de som nå fortjener å møtes i samme øyehøyde. Det er land vi liker å sammenligne oss med som går i denne retning, mens land som Kina, Russland, Polen, Ungarn, Filippinene, den slags type land, de går i den andre retningen. Så det er veldig viktig at dere er med på denne utviklingen og står på rett side av historien. Takk for det. Borgli, det er ikke sikkert du blir invitert til å holde et innlegg for landsmøtet Arbeiderpartiet, men nå har du i hvert fall muligheten til å si dine ord til de som skal bestemme. Jeg har samarbeidet veldig godt lenge med mange gode sosialdemokrater i Arbeiderpartiet, og på mange av de viktige områdene så har heldigvis Arbeiderpartiet valgt å være folkelige og se hverdagen og virkeligheten i øynene, og det er jeg veldig glad for. Nå har Fremskrittspartiet, Senterpartiet og Arbeiderpartiet funnet sammen i veldig mye viktige saker det siste året, og det er jeg veldig glad for. Jeg ber innstendig om Arbeiderpartiet at de nå også i denne saken setter seg ned med Senterpartiet og Fremskrittspartiet og finner veien videre på rusfeltet. Og da må målet være å hjelpe folk ut av den situasjonen de er i for de tunge rusmisbrukerne. Vi må bruke justissporet og kriminaliseringen av dette, altså det sporet på at det er kriminellt, for å hindre nye unge inn i narkotikamiljøet. Dette er et spørsmål som Arbeiderpartiet må ta veldig alvorlig. Det er selvfølgelig sånn at det er veldig lett å bare snakke om hjelp og hjerterom og alt det der, og det er det heldigvis veldig, veldig mye om. Men dette er også området som er veldig tøft for de pårørende og de som står nært knyttet til folk som driver med ulovlige rusmidler. Så please, jeg håper ikke en legger opp til at nå foreldre skal gå rundt og være bekymret hver eneste morgen og kveld for hva ungene sine har i lommene. Jeg håper at Arbeiderpartiet sier et klart nei til denne avkriminaliseringen av besittelse av disse mengdene stoff. Og at den fortsetter en tøffe linje mot de som både selger og løper rundt og distribuerer, og de som starter opp og bruker. Takk. Takk for det, Sterri. Takk for det, Borgli. Da er det Sterri sin tur til å komme en appell til Arbeiderpartiets landsmøte. Vær så god. Tusen takk for det. Identifiserer meg jo som sosialdemokrat, så dette er jo på en måte lett. Så grunnen til at jeg identifiserer meg som sosialdemokrat er jo at jeg mener at vi trenger kollektiv handling for å utjevne maktforskjeller. Ikke sant? Dette er jo mest tydelig i Arbeiderpartiets historie, hvor du trengte å styrke arbeiderne opp mot kapitalistene. Ikke sant? Det var på en måte hele prosjektet. Sikre vanlige arbeidsfolk, verdighet, myndiggjøre folk. En del av den kampen har jo nettopp vært også å kjempe mot rusen. Ikke sant? Masse sosialdemokrater var tilhengere av forbudspolitikken mot alkohol, for de så hvordan alkohol ødela arbeiderklassen,
ødela konkrete arbeidere, ødela livene deres. Og jeg tror mange i Arbeiderpartiet i dag, det er derfor man er så negativ til dette her, er at man har på en måte den samme ryggmargsrefleksen. Man ser at rus kan ødelegge folk sine liv. Det ødelegger deres mulighet til å være likeverdige, myndiggjorte vesener. Men nå er det tross alt slik vi lærte det med forbudspolitikken mot alkohol, at det er en mye dårligere måte å prøve å løse rusproblemet på. Det finnes bedre måter å gjøre det på. En måte som vi organiserte alkoholpolitikken vår er nettopp polmodellen og regulering av alkoholsalget. Men det finnes også en annen vei. Det finnes altså rusreformen slik vi har den nå, som tar vekk noe av de verste tvangsmidlene som myndigheten har. Og jeg tror det er det som er det vesentlige sosialdemokrater nå må forstå. At det er ikke bare arbeidsgivere, kapitalister og andre private aktører som kan gjøre at folk ikke har den verdigheten de trenger. Det er ikke slik at det bare er rus og alkohol som ødelegger folk sine liv. Men noen ganger kan faktisk myndighetene og deres maktovergrep, politiet, samfunnet kan også gjøre folk sine liv dårligere. Så vi trenger denne avkriminaliseringen for at folk skal kunne nettopp stå og ikke måtte stå med lua i hånda, og ikke måtte stå og være redd for politiet, ikke for å skape en avstand mellom stat og borger. Da trenger vi en ny politikk, og avkriminaliseringsreformen er på ingen måte en perfekt løsning på problemet, men den er i hvert fall ett steg i riktig retning. Takk for det. Da er vi altså kommet til veis ende i denne debatten. Det er altså sånn at Arbeiderpartiets landsmøte til helga kan avgjøre, eller avgjøre denne rusreformens skjebne. Det har vært et enormt engasjement i forkant av denne debatten. Det har vært et enormt engasjement under denne debatten fra dere som ser på. Det raser inn med spørsmål som ikke rekker å ta med i sendingen. Jeg vil oppfordre panelet til gjerne å ta en tur innom Facebook-arrangementet etterpå og delta litt i debatten under der, gjerne svare på noen spørsmål. Og så til de av dere som har sterke meninger om rusreformen, som kjenner Arbeiderparti-politikere, og spesielt folk som skal på landsmøte, del denne debatten med dem, så de får høre engasjerte, skikkelige debattanter som fremmer sine syn, og som har lagt en egen appell til nettopp de. Jeg vil takke panelet. Vi har altså hatt med oss næringsminister og førstekandidat for Venstre i Rogaland, Iselin Nybø. Vi har hatt med oss leder for Foreningen for en human narkotikapolitikk, Arild Knudsen. Vi har hatt med oss forsker i filosofi, Aksel Braanen Sterri. Og vi har hatt med oss varaordfører i Sandnes, fjerdekandidaten for FrP i Rogaland til Stortinget nå til høsten, Pål Morten Borgli. Tusen takk for alle spørsmål fra dere som har vært der hjemme. Tusen takk til panelet som har stilt opp, og ha en fin kveld videre.